Solen skinner inn gjennom vinduene i det tomme hovedkvarteret til verdensredderne. Kontoret som Emilie og de andre snek seg fra noen timer siden. To bygningsarbeidere og en politibetjent har vært der. Flyttet på noen papirer, studert plansjene og gått igjen. Nå er det ingen i rommet. Bare støvet danser i strimene av sollys og faller stille mot arkene. Skyggen fra vinduslistene glir over statistikk og tabeller mens timene går. Forventet levealder i Botswana, 33 år. Antall mennesker som lever under fattigdomsgrensen, 1,2 milliarder. Antall mennesker som må gå mer enn 1 kilometer for å få rent vann, 884 millioner. Antall barn som dør hver dag av underernæring og enkle sykdommer, 22 000. Og bak hvert tall finnes et navn, et ansikt, en sorg. Bak hvert barn som dør finnes foreldre og søsken som sitter med hodet bøyd, tynget ned av tilværelsens mørke. 25 livløse kropper som bæres fram hver eneste dag, legges i jorden og forsvinner. Hvem kan forestille seg all den samlede smerten? Alle navnene som viskes eller ropes ut, mens klumper av jord kastes over den døde og dekker kinnene, fingrene, øynene. Solen blir borte bak hustakene. Rommet glir inn i mørket, og sakte, sakte viskes tallene vekk. Dette er en improvisasjon, bare så det er sagt. Jeg er den døde gutten som bæres gjennom en flyktningleir i Sudan. Armene dingler slapt ned, og foten slenger fremover for hvert skritt faren min tar. Som om foten fremdeles husker fotballen jeg pleide å sparke de årene før tørken kom. Før avlingene sviktet, og vi ble omgitt av fluer, stekende sol og flakkende helikoptere. Køer, sult, død. Jeg er jenta som jobber på Derin Electronics i Dongguan, Kina, og som sover i sovesalen sammen med 11 andre jenter. Jeg er gutten som ser nyhetene om sjokoladeaksjonen til verdensredderne på nettet, og som tenker at jeg må gjøre noe, slik som den jenta jeg møtte, som delte ut lapper om en hemmelig organisasjon. I morgen drar jeg til Freia etter skolen og gir dem en lærepenge, finner på noe som virkelig svir, noe som vil bli lagt merke til. Jeg er marken som kryper oppover plommetreet i hagen der Emilie bor, og som snart kryper inn i den nærmeste plommen, gnager meg gjennom det saftige kjøttet. Jeg er forfatteren som skriver disse ordene, og som håper at de virker, at de virkelig kan gjøre en forskjell. At jeg også kan gjøre en forskjell. Kan jeg det? Er ikke jeg like skyldig som alle andre? Jeg skriver disse ordene på tastaturet til en iMac. Ved siden av meg står en skål med sjokolade. Hvem skrudde sammen maskinen? Hvem plukket kakaoen? Hvem sydde buksene jeg har på meg, eller skrudde sammen lekene barna mine fikk til jul? Jeg er den 7 år gamle jenta som graver med hendene etter det skimrende mineralet mica utenfor en storby i India. Jeg løfter opp porøse steiner, knuser dem i store kar, og sorterer ut glitteret som til slutt vil ende opp i øyenskyggen som Aurora tar på seg, der hun står på badet, akkurat nå, hjemme i huset sitt på Frogner, og lener ansiktet mot speilet. Jeg er vepsen som ligger i bunnen av søppelkassen på en bensinstasjon og spreller med beina. Jeg er Steve Jobs, sjefen i Apple Computers. Jeg sitter i baksetet av bilen på vei til jobb, legger fra meg mobilen og ber sjåføren sette på noe musikk, noe av Beatles. Så snur jeg ansiktet mot vinduet i det A Day in the Life begynner. Husene glir forbi. Et sted løper en gutt gjennom en vannspreder og hyler frydefullt i det vannet treffer ryggen hans. I en annen hage kommer et ungt kjærestepar gående oppover mot inngangen. Kvinnen holder et spedbarn mot brystet og blir møtt av foreldrene, som lyser opp og strekker ut hendene. Og plutselig kjenner jeg øynene fylles av tårer over alt det som snart vil forsvinne for meg. Alt det jeg aldri vil få oppleve. Thank you.
Jeg Chen. Den 24 år gamle mannen som skrudde inn de siste skruene I den MacBooken som står inne på rommet til Emilie. Det var jeg som startet den opp og sjekket at skjermen og tastaturet fungerte. Vi får ikke lov til å snakke her. Det verker I hendene. Det kameraer overalt. Jeg mannen som jobber I kullkraftverket som bringer strømmen ut til alle fabrikkene og som får byene til å lyse opp på bildene til Google Earth om natten. Jeg Antonio, og jeg ser henne for meg. At hun klærer av seg rett foran meg. Linjen I magen, de skinnende øynene, alvoret I øynene I det hun trekker meg inn til seg. Jeg gutten med det svarte håret, som sykler innover mot Freya med en skrutrekker I lommen. Jeg faren til Emilie. Jeg Lars. Jeg Lise. Jeg Aurora. Jeg Emilie. Jeg åpner Facebook på mobilen og finner frem ansiktet hans. Antonio. Så legger jeg leppene inn til skjermen. I det samme begynner den å dirre. Det noen som ringer. Jeg tar vekk leppene og ser rett på bildet av den der. Det Antonio. Takk. Og tusen takk til Martin.